gjør i dag er at vi legger ut rullestein og substrat, eller gytegrus og rullestein egentlig, så spretter gyteplasser for fisken og skjul for ungfisk. Og i tillegg legger vi ut noen store blokker som dette her for å skape litt, ja, sånn variasjon da, strømvariasjon og stamplasser for fisken.